Vettel Myhre, først og fremst gratulerer med seieren. Takk. Hvordan føles det å komme inn og avgjøre kampen på den måten så der? Det føles bra. Ja. Hva er det som skjer i hovedet når du ser at ballen faktisk ligger nettet? Gledesrus. Var det noe spesielt treneren sa til deg før du skulle inn? Nei, bare holde på ballen og prøve å gjøre det enklest mulig. Eller som Marcel Andersen sa, Vettel trenger bare ett forsøk, så er det mål. Ja, prøve å gjøre det enkelt. Det er som ofte det beste, denne gang. Takk skal du ha, og gratulerer med seieren. Marcel Andersen, hvordan føles det å vinne den viktige bortekampen her mot Drammen? Nei, det er nesten ekstra herlig når vi sliter og klarer å avgjøre det på overtid. Så vi sleit i dag mot et godt organisert Drammen-lag, så det ble tøft og det ble tett og det ble vanskelig, men stort sett foregår spillet på en banehalvdel i andre omgang, og det var bare deilig å se at Vettel Myhresen skåring der på slutten, så det var godt. Ja, hva synes du om innsatsen til Vettel Myhre? Det er jo ikke så mange kampene han har startet. Nei, det er første kamp fra start. Vettel er en målskårer, og dag var ballen mye inne i boksen til Drammen uten at vi klarte å skåre mål, og uten at vi kom egentlig til de helt store sjansene utenom langskudd. Jeg sa på sidelinjen at vi får Vettel en mulighet i dag, så sitter han, og synes vi måtte vente til overtid, men da smaker det ekstra godt også. Det er greit, takk skal du ha, og gratulerer med seieren. Jo, takk like måte. Gratulerer med seieren. Jo, hjertelig takk. Hva sa du til spilleren i pausen før du gikk ut i andre omgang? Nei, det som det var fokus på i dag, det var at vi måtte være tålmodige. Vi møtte et lag som er bondsolid defensivt i dag, og er kjappe i omstilling, og det var tydelig at de hadde gjort leksa si på forhånd. Så det var viktig for oss også å være tålmodige og stå på 90 pluss, og det viser seg jo at det lønner seg i dag. For dere sleit jo med å komme dere til de aller store sjansene, helt til Vettel Myhre kom inn mot slutten. Hva synes du om innsatsen han i dag? Nei, det var kjekt for Vettel, og Vettel er en spiller som trenger en sjanse inn i boksen. Han er en typisk boksspiller, og sånn som kampbildet ble, så vi at det kunne bli en typisk kamp Vettel kunne få til noe. Og han som sagt trenger en sjanse i sånne kamper, og det viste han igjen i dag, så det var veldig kjekt for Vettel og at han fikk det. Gratulerer med seieren, det smakte godt. Takk for det.